I mange hundre år har sildefiske vært tradisjon og levebrød langs hele kysten. Generasjon etter generasjon har opplevd et kokende hav når silda står stinn i nota. Det er februar, og silda er på gytevandring sørover mot Vestlandet. Den skaper grunnlaget for en levende kyst, der både menneske, kval og sjøfugl nyter godt av den vinterfeite silda. Vi er med ombord på fiskebåten Hillersøy. Det vi opplever som et eventyr, er hverdagen for mannskap ombord. Fram i nota. Ja. Ha så många lögner lök. Men vi må nog vara knäckt in i lök till dag jag får utrymme. På grönja så tror jag att det har ordnat sig. Ja, det går så. Den kommer den regnbåren. Det går åt oss att den. Skrattar. Här ska vi se. Jag tror att vi kom bort till kära. Tror jag att vi har samma träff det här att det var botten. För sån ser det ut. Det är en sill. Hele veien, inget og utet, ser ut som sånn der. Dette er så problematisk for å ha vært så grad saft. Og det har vært mye til. Ja. Ja. Jeg har aldri sett slik som det her. Der skal vi kaste. Så det viser vist bra, sier jeg. Har det stabbe på loddet. Ja, du får se godt dirigere, men du som ser best. Så jeg passer alt det som fer ut her. Når en båt får stor fangst, kan det være vanskelig å holde seg ute av nota med bedre sidepropellerne. Fiskebåtene ligger relativt samlet ute på feltet, så da kan de be de andre båtene om hjelp så de ikke driver inn i nota.
Sildefiskeriet bruker de snorpenot. Nota slipper ut mens de kjører rundt sildestimen. Treffer de, må de lukke nota I siden og I botten før silda rekker å svømme ut. Bommer de, så må de begynne helt på nytt etter. Når fiskerne snorper sammen nota, kommer silda til overflata og endelig innenfor rekkevidde for fuglene. Nere I djupet nærmer verdens største delfin seg. Han også på jakt etter et lett måltid. Spekkhoggere I Norge samler seg på vinteren for å følge de enorme sildestimene sørover. Rundt nota finnes det en del sild som har vært skillig fra stimen, og det et lett byte for spekkhoggerne. Fiskerne ofte spekkhoggere rundt båtene sine. Dette en jobb, men også en fantastisk naturopplevelse. Dagens båter godt utstyrt med instrument og maskiner som hjelper fiskerne både å finne og fangste silda. Men det likevel fiskerne sin årelange erfaring, så det viktigste redskapet det med seg. Det har jeg aldri sett noe slikt. Men sild, det er sikkert begynt. Han har ikke vært mest annet 40 år. 45 år. Størrelsen på sildebestanden kan variere mye over tid, av helt naturlige årsaker. Den totale fiskerikvoten kan derfor endre seg fra år til år, og da påvirker hvor mye en båt får fangste. Forskerne overvaker mengder av sildeyngel hvert år. Da vet de hvor mye ungsild som kommer inn I gytebestanden noen år senere. For at vi skal forvalte fiskeriressursene våre på en bra måte, det viktig at forskerne tilpasset fiskekvotene til de naturlige variasjonene I bestanden. For å kontrollere at alt går rett for seg, kystvakter ute blant båtene på fiskefeltet. De besøker gjerne båtene mens de arbeider. Ja, men for arbeid kikker, så går det som regel alvorlig bra, men dette som vi arbeidet med sist, det var morgenlig. Jeg snakket med hans på den gårdbåten der. Han var imponert over det, hvordan du klarte å berge det. Så. Og det skal du være. Jeg synes det var imponerende at du klarte det. Ja.
Det er noe mye for mye til hånden også her. Så jeg tenker vi litt å prøve stentig, når det er litt på. Ja, men er det fullt i båten her nå, eller? Det er ikke lenge gjort. Hvor mange tonn får du på ett kast? Nei, nå har vi full last nå, og mer greier ikke vi. Full last er? 135 tonn. 135 tonn. Du har pumpet opp 135 tonn allerede? Ja. Fra en korte tida? Ja, det går fort da. Når silja ligger så sånn her, så er jeg sikkert i alle fall 150 tonn natt, hvis det ikke er 200, jeg vet ikke. Nå skal nå han der få seg en 60-70, eller vel, der han kan ta, og så kommer han vel en båt til, tenker jeg, og så tenker resten. Mykje eller du kan ta ombord, du? Ja, men vi har jo hatt 60 i rommet her, så det er jo noe sånn 50-60. Ja. Ja, men det tenker jeg skal gå bra, du. Ja, men det er jo han Molina, han er på tur ut her, men du vil gjerne snakke med han Viking. Det har jeg, ja, så vi får se når han kommer. Se hva det har vært dette her, Lasse, så se hva det ser ut. Hillersøy er en av de minste snorkebåtene i Norge, med en lastekapasitet på 135 tonn. Det er ikke lett å berekne hvor stor fangsten verdt er, og når den verdt større enn det Hillersøy kan laste, deler de fangsten med andre fiskebåter i området. I mjöl och salt och peppar och så steker vi in i smör. Men det är något förfärligt att steka för att det är skvätter så förfärligt. Det är ju som finns allt. Är det gott? Ja, jag är inte så begastra för det. Vi har nog en man som likar oss nu. Då må vi nog kunna laga det. Lite lök upp på må vi ha också. Det hör med till smak. Etter en lang dag på havet kjører båten mot land. Det er på tide å levere fisken. Gjennom en auksjon hos Sildesalgslaget får fiskerne vite hva mottak de skal levere til. I dag skal Hillersøy til Gjørungavåg. Denne gangen er ikke det så langt å kjøre, men det ligger ofte flere båter og venter på å få levere, og ventetiden kan være til lange.
En ny dag gryr, og mannskapet på Hillersøy på vei ut av det. Dette en intens periode med mye arbeid og lite søvn, og ingenting sikkert. I januar kan veier og vindforhold være uberegnelige og tøffe langs norske kysten. Og Sildas årlige gytevandring gjør til at fangstområdet endrer seg fra år til år og gjennom sesongen. Men det dette det handler om, spenninger rundt det hele. Klarer de det i år også? Det å være fisker nok mer en livsstil og lidenskap enn bare et vanlig yrke.